Så da venter vi lyset. Sånn, så får vi bare drømme oss bort til eventyrene. Og da vil jeg det skogen om å komme og stille seg opp først. Pelt på rekke, bare skogen. For la oss om dere ikke har sett dem. Fint. Den kom alle skogen var lite vakre. Så går jeg inn i kroken her, jeg. Sånn er det ofte med klassikerne. Det blir både to og tre versjoner av samme. Og så kommer alvene frem og har en siste hilsen. Jeg får bli med og sørge for at det går greit. Så har dere...